Ja, riktig god søndag. Ja, så dere ser seg den ganske fine dag I Merida. Der I ferd med å bli varmt også. Vi får jo temperaturer som på cirka 37 grader på det meste I dag. Men det ikke så galt så 40 det, altså, så det klarer vi fint. Jeg tenkte å utnytte været til en tur til Playa de Medellin, så da kommer vel gjerne noen bilder derifra I slutten på morgendagens V-rapport. Eller vi ser litt på langtidsvarslet her. Det skal jo være noen litt varme dager, men ikke sånn katastrofalt varme dager. Og så går temperaturen ned til noe som veldig behagelig. Det ikke så verst I Stavanger heller. Faktisk veldig bra I forhold til normalen. Fint vær og brukbar temperatur I Stavanger. Dette her fra Merida I går morges. Du ser bygget som Mercadona-butikken ligger I, og så det høyeste huset I Merida midt I bildet nå. Og så kommer vi inn til, for å se, Fuente Lusitania. Lusitania-broen og Aquaducto de los Milagros, Mirakel-akvadukten. ja, dette her den andre akvadukten, det vil si vi kommer til den. Den heter San Lazaro. Den ikke mer enn 500-600 år gammel den. Men der altså opprinnelig en romersk akvadukt der også. Men den har blitt plundret for stein, så det bare tre søyler igjen av den. Det ser ganske fint ut det ser igjen da. Jeg har jo vist det mange ganger her på nettet. Som dere ser så og var himmelen fullstendig blå, og de går I dag, det ikke en sky på himmelen, det helt fullstendig blå himmel. Barbaltasar har jo naturlig skygge, de har litt flaks der da. Veldig mange andre må sette opp svære skyggearrangementer for å sitte ute og drikke pils når det alt for varmt, det jo ikke så kos da. Ja, hvorfor ha en riktig god søndag? Nå skal vi til stranden I Medellin.